Jeg holder her da. Jeg holder. Du ned da. Eller jeg backer her. Ja, backer bak. Å oh, nei, nå fikk jeg, men det var en til der. Han bevegde seg ned, skjøtt. Tikk bank. Jeg kappet sikkert. Kappet sikkert vant da. Fikk du en? Se bak du. Jeg springer bak her. Han står der, han står der. Han står langs veggen her. Ser du han? Kom til meg da. Inne. Ser du han her? Han står der jeg sikter. Han ser mot åpningen. Se der jeg sikter. Ja. Han er der.